Riktig. Ja, dessverre. Dessverre? Ja, jeg må innskylde for deg gjennom folk, altså. Vi går alltid for å time folk ut. Åh, oh, shit. Vel, du må prøve å komme langt nok til at jeg kan kommentere det på stream. Ja, jeg skal prøve. Og der begynner matchen. Da er det splatter sin Mario mot Linnesen sin tunnelink. Prosjektiler mot ikke prosjektiler. Ja, Mario har en god del prosjektiler, han og jeg. Vel, flammer i hvert fall da. Han er litt anti-prosjektiler, men skarpen sin. Mm. Det er akkurat det. Det kan være litt vanskelig for tunnelink å akseptere. Ja, det kan jeg gjøre da. Ja, det kan være noe. Åja, oh, ups. Sånn. Sånn. Det er sterk ledelse på splatter her nå. Ja, det er... Oi, du har hatt 66% på tunnelink. Det er... Får lett med vind med det der. Man får fine kombos, så han er faktisk veldig flink med å kombinere bombene sine med alt slags mulige moves, egentlig. Det er nok vanskelig å få inn timingen rett med alle bombene og alle retninger og kaster, det er dodges og sånt. Så jeg respekterer alle som spiller tunnelink, det er mye. Det er sant, men det kan være ganske irriterende å spille mot tunnelings. Spesielt gode. Alle de boomerangene og de bombene. Du er bare hitstønn hele tiden på 20 år nå. Det er akkurat det. Oh, og den hitboxen på den spiken, den må de få vekk. Har du sett hvor svær han er? Ja, se på det der, til og med en windbox. Ja, ja, ja. Og så var det til å skli av banen. Ja, det også. Det er jo tullet da. Jeg har liksom prøvd å gjøre det selv. Jeg pleier oftest å suicide når jeg tar den spiken egentlig med tunneling. Vanskelig å se akkurat hvor ledgen er, og lett å gjøre den feil. Ja, det er veldig irriterende. Ja, han går akkurat til det trykket knappet. Og der, back throw. Oi, nei, der var ikke at han vannet. Kanskje han skulle vannet blomstene til de danskbyggårene. Ja, kan dele litt. Sharing is caring. Men han kan ta vekk stokket, det er ganske høyt nå da. Ja, tydelig som back throw, den skal han ikke vinne med det. Nei, faktisk ikke. Han er helt sykt. Jeg er ikke en av de sterkeste i spillet. Jeg tror ikke jeg tar feil. Ja, definitivt. Mm. Så det er godt å se så mange spillere her i dag. Er ikke sånn 30 nå? Jo, 33. 33? 33 eller 32. Helt utrolig. Og der kom en komboen. Den var sykt nice. Den fairen der, den treffer på nesten 0%. Ja, den er mye sterkere enn Link sin også. Link sin lab bare blir slått ut av første hitet, så blir ikke nok i det. Mm. Ser det ut så Linus begynner å skjønne hvordan man skal spille mot ham. Mm. Adapting, vet du. Det kan være en veldig god ting å ha. Det bør man være god til også, eller så kan man få store kriser. Mm. Det går litt frem og tilbake. Jeg er ganske spent på hvordan det skal være. Siden de begge er jo toppspillere, og de har klart å komme ganske langt. Så liker jeg hvordan begge går i lille. Tror jeg kan få opp... Fashion team. Oh yes! Waluigi Mario er jo en av de klassiske. Faktisk. Synd at Waluigi ikke er en karakter etter spillet. Ja, det er etter så lenge! Liksom, litt synd at Wario får all æren. Han har jo vært på de fleste Mario-spillene, mens Waluigi får ikke noe lov. Han har ikke fått sitt eget spill engang. Nei, det har gått det. Eller... Nei, faktisk ikke. Tenk på tidligere, nesten. Nei, tenk du på det tennisen, men det heter jo Mario Tennis. Og der kom en down smash. Høy prosent, rage. Nå kan han få en fin combo. Oh, nice tech! Nydelig tech, alle nesu. Dette her kan... Dette kan bli dårlig for splatter. Han har blitt lest. Og nå vet Lene så akkurat hva han skal gjøre. Ja. Wow, dette her kan... Det ser ikke bra ut. Nei, ikke det helt sånn. Fikk mye momentum og de har 6% i starten. Det går ikke an å komme tilbake mot det. Nei, dette ser dårlig ut. Men igjen, der fikk han en down smash. Og Mario med 50% da, han får jo inn alle komponene med en gang. Ja, alle de up-tiltsene. Det kan ikke være gutt. Var det verdt? Ja, ok, det funket. Det kunne vært en gimp, men det er noe så gære å bruke det. Og der kom en forhold smash. Den er ganske galt, altså. Ja, faktisk. Er ikke den like grotte som Link sin? Jo. Mm. For vinkelen sender de som mer rett bort til oss, så kan det være det for tidligere. Det kan være. Link er liksom mer tank enn Toon Link. Og da Toon Link pleier å gjøre det bedre, han er nok en bedre karakter. Ja, han er jo veldig rask, har rask mobility, litt sånne ting. Det var fin bombegreie av Splatter. Faktisk. Hmm.
Nei, nå begynner matchen å bli like igjen. Dette her kan bli en comeback. Ja, det er spennende. Det er veldig close. Du ser begge to toppspillere. Mm. Gjør det ganske bra. Wow. Ja, vi fikk det til. Åja. Ja. Stemmer ikke det? Jo, da er det bare... Round, og så winners da. Ja, round. Og så mener du også det du skal ha i midten. Saff. Begge to på hånden der. Round. Han spengte seg veldig god. Der da. Åh, ingen tack. Åh, oh, men bomben! Kommer tilbake! Åh, oh, ok, det var veldig bra. Det var veldig bra. Oh my god! Er det... Det var en kill! Det var en kill! Bra jobba! Veldig bra, veldig bra. Det var nydelig. Det der gjør meg hype, ass. Det der var veldig bra. Vanvittig bra. Den bomben der. Og der går matchen til Inesu. Sagt, nydelig! Du ser lett at dette er toppspillere. Ja, fy søren, det er deg og meg. Og blir det karakterbytting? Nei, det blir bare fargebytting. Fargebytting? Skopp. Her får du se dem imens. Så hvor langt skal... Hvordan ser bracken ut nå? Nei, det var ikke den. Ja, ikke sant, Tilstulink. Det der var insane av Linnesu. Min neste match, det var da så bra for meg. Ja, du skal spille mot Grey, du. Lykke til. Takk, takk, takk. Det kommer jeg til å trenge. Nei, jeg tror det skal gå. Du tar splatter karakter, ja. Ah, Little Mac. Oi. Da får vi se hvilken mål. Åh, Fun Destination. Dette kan gå dårlig. Jeg har ikke sett Splatter sin Mac før også. Og tuning sin prosjektir. Det bør være greier å gimpe. Ja, men så er jo Mac ganske rask også. Så det kan være litt sånn... Jeg er ikke sikker at det er noe som kjenner denne matchupen så... Nei, det er ikke så ofte man ser Mac-spillere heller. Det er jo det. Hvis du ikke vet hva han kan gjøre, så får han veldig fort veldig mye damage på en. Men han gjør det veldig bra. Du, se på de komboene han får! Boomerang til forward smash. Han vet hva han gjør. Han vet hva han gjør. Og der, oi, litt av en forward smash. Jeg vet at tuppen gir en mer knockback på Little Mac sin forward smash. Han har tippet, men du sier noe som har svært, det er ikke tippet. She don't believe in the tip. Og der kommer KO Punch. Veldig bra, veldig bra. 69%. Oi! På 69%, veldig bra. Det gir 200% knockback, jeg er sikker på. Ja, fy søren. Wow. Insane spot og ting. Jep. Det er veldig god kommer. Hoip. Ser ut som en liten dance, liksom. Step, step, step. Får vi se hva for Leonis gjør dette, ja. Mm. Det kan være litt vanskelig å bli vant med karakteren. Yo. Hei! Yo. Så du hva som skjedde i sted? Ja. Nei, det var like før Linnea... Splatter spiller Little Mac! Ja, han klarte... Linnea så klarte å vinne mot hans Mario. Han holdt på å døde, og så sprengte bombe den opp. Ja, fordi Linnea så har lært seg Mario til splatter. Åh, oh, shit. Ja. Det er en ting. Fordi Mario kan ikke egentlig gjøre mye mot jeg som spammer, egentlig, med tanke på det. Mm. Jeg kan ikke gjøre noe mot noen folk som spammer F-spammer, men det holder jævlig. Det skal ingen vite. En forward smash og en down smash kan ta vekk Mac nå. Eller alle typer smash, egentlig. Men den kan ta vekk tuning, tror jeg. Ja, den kan da, med rage. Veldig tålmodig. Oi. Nå er begge på 100%. Oi, en dash attack. Hvis han får den KO-punchen nå, så er det rip for Linnesu. Ja, det er jo det også. Men der kommer opp smashen. Og så kommer Linnesu med the reeds. The reeds! Ja, den kom vekk. Oh, enda en read, så du det? Tingene problemet for nå da, er at splatter ikke leser nok Linnesus er det. Gold for dash attack, men han leder med to stokk da. Linnesus er veldig frint da. Han leder med to stokk. Men Linnesen har nå fått den samme ting som jeg gjør. Og vet du hva det er? Hva da? Game free comeback. Wow. Gjør jo break. Wow, kutt ut. Vel... Det blir game 3, og nesten ikke break. Det så ikke bra ut. Hvis han får opp... Nei, han skulle opp det. Han trenger bare å kaste Mac ut av banen. Han har en KO-punchen. Hvis han får den down-tilten, 2-frame punish, da kommer han bombe den.
Åh, nei, det var risikabelt. Det var ikke safe. Det var ikke safe. Og der får splatter. Ups. Check it back first. Yeah, sure. Det er det. God problem. God problem. Ja, ja. Hvis vi refresher den først, da. Ja, jeg må bare skrive inn for meg hvis jeg skal gjøre det her, sånn at jeg kan. Ja, ja. Fasten er lukket igjen, det er en command-shift når man skulle gi poeng til spillerne. Hvordan finner man den igjen? Ja, ja. Oh shit. Taiki! Hvor er Taiki? Jeg vet ikke, bare hent han der, dator du. Begynner å... Ja, runde to. Eller tre, mener jeg. Og det er fremdeles Toon Link mot Little Mac. Han biter til det styggeste skinnet som finnes, egentlig. Men... jeg har ikke vært fan av den heller, for å være ærlig. Nei. Han ser litt bra ut. Faktisk. Kanskje også bedre til Brawl, ellers var jeg bare mindre og likte han. Ja, vi likte edgy ting når vi var barn, vet du. Jeg selv likte den skinnet før når jeg spilte Brawl. Jeg spilte ikke Toon Link når jeg var Brawl, det er jo Wind Waker min. Åh, oh, shit. Toon Link var i hvert fall min main på Brawl. Min er et... Ingen egentlig hosper til Randall. Åh, som boss. Oh, that's Reed! Veldig bra Reed, sweet spot med flamme og alt. Ja, den kan skade kraftig meg også. Ser ikke veldig bra ut for Linus her, altså. Nei, jeg må tenke litt. Dette kan ikke bli så lett. Åh, dem down tilts. Alt han... Vi må vente. Alle tre som spiller kan nå... Ja. De holder på å ha match. Åh, ja, du også. Men det er jo noen her som kan vite det, vent. Åh, KO Punch. KO Punch, og da har Toon Link bare ett stokk igjen. Han kan komme tilbake. Det kan være en comeback! Liksom, bare kast Mac ut av banen. Bruk litt på Jack Tiles. Det kan gå. Der var bomba veien, bombe og fair. Ja, fy søren. Åh, der fikk han det! Ok! Da blir det ikke en 3-stokk-ledelse. Hva heter han der duden som bruker data? Sånn, jeg fikk vi data. Kan du komme ned? Jeg klarte hvis du tar vekk den command-tingen der man kan gi poeng til spilleren. Dobbelklikk på den. Åh, tusen takk. Ok, ja, igjen, Mac, Martin Stock, og det ser ikke så bra ut for Linnesu. Nei, det så bra ut første gamen, så... Så begynte ting å gå... litt kjevt, men han kan fremdeles klare det. Han må bare pushe Mac litt mer ut av banen. Det virker som han var for vant til Mario, altså. Han kunne være klar for den. Ja, fy søren. Han gjorde det veldig bra når det var mot Mario. Slapper han veldig mange karakterer i bakgrunnen. Og der kom KO Punchen. Damn! Der var seieren til Splatter. Ja, vinneren er Splatter. Ja, da er det